Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg sitter her hos Guro. Jeg bor jo her noen dager nå, mens Petter er på militærøvelse. I dag så tenkte jeg at jeg skulle få filma en video der jeg skal snakke litt om forventningene mine til behandlingen på DPS. I dag så er det 13. september. Originaldatoen var 19. september. Det er det som har vært startdatoen. Den mandagen er kun det de kaller startsamtaler, er det det de har kalt det? Innkomstsamtaler kaller de det. Men jeg har fått min innkomstsamtale på tirsdagen etter behandlingsdagen. Altså, vi har en full dag, og så skal jeg ha innkomstsamtalen min da etter det. Så jeg trengte ikke å møte opp på mandagen, for det eneste som skjer da er disse samtalene. Så alle skulle bare møte opp til det tidspunktet de skal ha samtalen. Starter da en dag senere. Siste dagen på behandlingen er onsdag 19. oktober. Da har det foregått i 4,5 uker. Starttiden hver dag er 9:15. Og så skal vi være der til cirka 1-2, en eller annen gang mellom der. For det kommer litt an på om man skal ha noe individuelt etter at liksom dette fellesgreiene er ferdig. Det jeg har kommet fram til med meg selv, og det håper jeg dere kan respektere, er at jeg tror ikke jeg kommer til å dele veldig mye av denne behandlingen underveis. Ja, jeg kommer til å være i vloggen og sånne ting, men det blir antageligvis da for å si god morgen før behandlingen dagen starter, og så begynner jeg da å vlogge etter behandlingen. Jeg kommer selvfølgelig ikke til å filme noe mens jeg er der. Men jeg tror også det at for at jeg skal få mest mulig ut av det her, så skal jeg fokusere på det. Og ikke tenke på at, å, jeg må passe på å oppdatere vloggene, jeg må huske på å nevne dette i vloggene. Litt fordi at det er en del gruppeting, så jeg føler også det at mye av hva jeg kommer til å gå igjennom inkluderer andre mennesker som jeg ikke har noe rett til å sitte og dele noe om. Jeg vil tro at etter hvert, når jeg har kanskje fått det litt på avstand, kanskje i begynnelsen av neste år, at jeg kan filme en oppdatering og fortelle litt om behandlingen og hvordan jeg synes det var. Selvfølgelig kommer det til å være deler av det jeg kommer til å snakke om i vloggene. Det er ikke det at jeg ikke skal nevne det i det hele tatt, men jeg tror ikke det kommer til å bli noe veldig detaljerte oppdateringer hvis ikke jeg kommer til å filme en egen video om det, og det er ikke sikkert, men hvis jeg gjør det, så blir ikke det på en stund. Jeg har funnet ut at jeg synes det er den beste måten å gjøre det på. Men som sagt, selvfølgelig kommer det til å bli nevnt her og der i vloggen og sånn. Det er jo ikke det at jeg skal ikke dele noen ting, fordi at det kan hende jeg må gjøre ting, for vi kommer til å få lekser, som noen kalte det. Så det kan hende jeg skal gjøre ting etter at jeg er ferdig med behandlingsdagen, som jeg kan ta dere med på den måten, da. Vit at hvis jeg ikke snakker så veldig mye om det, så er det kun fordi at jeg har tatt valg om at det er det som er best for meg. Helserelaterte ting er ikke noe jeg og Guro deler alt om, og det samme gjelder dette. Jeg skylder ingen å skulle dele dette her på internett, fordi det er min sak og mitt behov, og så får vi heller bare se hva jeg er komfortabel med å snakke om og dele litt underveis, men da etter hvert når det har gått litt tid. Men jeg ville snakke litt om forventningene mine, for på mange måter så har jeg ikke peiling på hva jeg går til, samtidig som nå i går, mandag 12. september, så var jeg på et informasjonsmøte der, fikk møte gruppa jeg skal være i, så jeg har vel litt mer peiling nå enn jeg hadde på søndagen. Jeg vet jo fortsatt ikke hvordan jeg kommer til å takle dette her, hvordan jeg kommer til å ha det. En ting som overrasket meg litt i går, og som jeg bare ikke har tenkt på før, er hvordan min, la oss kalle det, tilstand blir påvirket av de andre som er i rommet. Veldig, veldig mye av dette her kommer til å være gruppebehandling. Det er gruppetimer, det er gruppetreninger, noe på individuelle timer, men det meste av tiden kommer vi til å være i en gruppe. Og jeg har vært i gruppebehandling før, på Cato-senter for eksempel, men det var jo for, la oss kalle det, skader, sykdom, så det var vanskelig å bli påvirket av andre på den måten, for hvis noen hadde vondt i armen, så merket ikke jeg det i armen. Det jeg oppdaget i går på dette informasjonsmøtet, der jeg allerede var ganske urolig og hadde
panikken litt sånn i overflaten, som jeg kaller det, var at når jeg da ble settende ved siden av en person som også hadde panikken sin på overflaten, så ble jeg veldig påvirket av det, til at det gjorde det litt verre for meg. Det er jo absolutt ikke denne personen sin skyld, og jeg sier ikke det at det har gjort at jeg gruer meg til at vi skal være i grupper. Det var en ting som jeg ikke var helt forberedt på, og som jeg ikke har tenkt over før. Men igjen, så kan det bare være god trening, og det kan være en positiv ting når det gjelder behandlingen min, fordi at det kan tvinge fram litt ting å jobbe med som jeg kanskje ikke hadde tenkt på å jobbe med da. Hver dag kommer til å starte med et morgenmøte. Som sagt, så begynner jeg 8:15 mandag til fredag. Det er altså 2 dager som det kommer til å være stengt, fordi at de som leder gruppene skulle på kurs. Så mandag 26. og tirsdag 27. september så har jeg ikke behandling, så da har jeg fri. Men det kommer til å starte den 8:15 hver dag med et morgenmøte. På det morgenmøtet så kommer vi til å få beskjed om vi skal ha noen individuelle timer med leger og sånne ting den dagen. Men vi kommer også til å skulle gi oss selv det de kaller dagens utfordring. Så hver eneste dag som vi er i behandling, altså mandag til fredag, så skal vi ha en utfordring for den dagen. Og det går jo litt på hva målet dine kommer til å være, og hva du skal jobbe med. Så det kommer jo til å variere fra person til person hva de utfordringene skal være. For meg så kan det være etter hvert, for eksempel å ta bussen da, som er en av hovedmålene som vi skal jobbe med. Men det å skulle gi seg selv en utfordring hver eneste dag, merker jeg at kommer til å bli en utfordring. Kanskje det kan være utfordringen min første dagen. Jeg tror ikke det kommer til å gjelde. Det er en del utfordringer da. Men så vidt jeg skjønte, så, ikke sant? Så, altså det at jeg har å ta bussen som en utfordring i en dag, betyr ikke det at jeg kommer til å klare det den dagen. Så man kan jo selvfølgelig ha en utfordring flere ganger hvis det trengs da. Så det er jo ikke det at jeg skal sitte og ha en ny utfordring hver dag, men det kommer, man må utfordre seg med noe hver dag. Etter morgenmøtet så kommer det til å være felles fysisk aktivitet, som blir gruppetrening av noe slag. Vi kommer til å kunne få lov til å være med og fortelle hva vi har lyst til å gjøre. Det blir tilrettelagt så alle kan være med, men det blir tatt hensyn til diverse helseplager eller helseutfordringer. Så har man 2, hva skal man kalle det, felles behandlinger hver dag. Det er 1 før lunsj, og så har vi 3/4 lunsj, og så er det 1 da felles behandlingstime etter det igjen. Den første uka, så vidt jeg skjønte, så kommer det til å være en del teori, sånn at vi skal lære litt teori om de diverse behandlingsmetodene og hva vi skal gjennom. Vi kommer til å sette i gang første uka, men de sa det at første uka blir litt teori også. Så jeg har en liste her over ting jeg må huske å ha med meg hver dag. Jeg må ha med meg klut sånn at jeg kan ta en liten kattevask etter treninga, det fikk vi anbefalt. Skrivebok, det har jeg tatt frem allerede. Drikke, lunsj og skift. De anbefalte å i hvert fall ha med skift, genser, t-skjorte etter at man har trenet, sånn at man ikke sitter og er svett og kald og fryser. Når man har fått fresa seg litt opp etter fysisk aktiviteten, da, så kan man skifte og ta på seg en annen genser eller t-skjorte. Før jeg skal ha, hva kalte vi det, innkomstsamtalen, så skulle jeg også skrive ned litt mål om hva det er jeg har lyst til å jobbe med underveis i behandlingen. Vi kommer til å være innom en lege som skal på en måte se på allmenntilstanden. Vi skal ta blodprøver og urinprøver. Det skjer første uka. Det er en veldig grundig prosess, og det hjalp å få litt informasjon i går. Jeg gruer meg fortsatt, men det er jo bare, altså, som regel så gruer man seg til sånne ting. Det har ikke så veldig mye med angsten å gjøre sånn sett. Det er deler av dette som jeg gruer meg til på grunn av angsten også, men jeg gleder meg jo bare til å få hjelp. Det er jo absolutt det jeg trenger. Jeg er veldig glad for at jeg nå skal lære meg litt teknikker og sånne ting som kan hjelpe meg. Jeg har ikke noe problem med å snakke om angsten min på internett. Jeg deler ikke alt. Jeg deler ikke hver gang jeg har hatt et panikkanfall. Jeg deler ikke hver gang jeg kjenner på angsten hvis noe dukker opp i en situasjon som jeg har vært lite forberedt på. Og spesielt den siste måneden, 6 ukene, så hvis jeg skulle gjort det, så hadde det vært så å si det jeg hadde snakket om i vloggen innimellom. Hvorfor jeg sier det er fordi det er viktig å huske på, for noen ganger så tror jeg noen kan glemme at selv om man ser
10 minutter av en dag, så kjenner man ikke hele dagen til folk. Og jeg og Guro har alltid vært veldig på det at vi har lyst til å vise de negative sidene av livet, og ikke bare de positive. Men som vi har lært, er det også innimellom bare veldig greit å ikke dele ting på internett for vår egen del og for vår egen mentale helse sin skyld. Man lærer så lenge man lever. Jeg har lyst til å dele noe av dette her, men som sagt så vet jeg bare ikke når jeg kommer til å dele det, fordi at jeg tror mye fokus kommer til å gå på dette nå, og vi ble altså advart om at vi kommer til å kunne føle oss veldig, veldig slitne, spesielt i førsten. Selvfølgelig det er individuelt hvordan man reagerer på ting, men som de sa til oss i går, er at vi kommer til å bruke veldig, veldig mye energi under behandlingstiden. Det er ikke bare barnemat vi skal gjennom. Vi skal fokusere på ganske tøffe ting, og vi skal utfordre oss selv i områder som jeg kanskje litt ubevisst, men også litt bevisst, har lært meg å unngå, fordi at jeg vet at det skaper litt problemer på grunn av angsten. Det kommer til å ta litt, da. Men det er selvfølgelig verdt det. Sånn sett så gleder jeg meg til å sette i gang, men jeg tror også det at jo nærmere vi kommer nå, tirsdag neste uke, at nervene kommer til å ta litt over. For veldig mange av oss, sånn er det jo stort sett om uansett hva vi skal. Og når man skal starte med noe nytt, så selvfølgelig grugleder man seg, og man er spent. Uke fra i dag, når jeg filmer dette, 6 dager når dere ser det, så starter jeg endelig med behandlingen min. Og ja, jeg gleder meg. Ja, jeg gruer meg. Og jeg er fryktelig spent, men sånn skal det være. Så håper jeg dere kan forstå hvorfor jeg kanskje ikke snakker så veldig mye om dette akkurat når det foregår, men at jeg forhåpentligvis kan føle meg komfortabel nok til å dele litt mer om hva jeg har gjort og hva jeg har vært igjennom når det har gått litt tid. Men tusen takk for at dere så på. Håper dere får en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!